Hei på opp! Velkommen til en ny episode av Pimp My Village! Hey, hey. Og som dagens TV-vert så har vi altså DJ Mislykka. Spin the wheel, DJ! Hey! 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 Du! Don't even touch me! Du har spyttet trynet mitt fullt med den her beatboxingen av det. Fish of fish. Uansett, folkens, velkommen til en ny episode av Pimp My Village. Mitt navn er Nyrex, og med meg har jeg Mislykka fra Mislykket Gaming. Ok, i forrige episode så drev vi og jobbet litt med litt lys, og vi har jobbet med litt vei. Og vi har fått klage på at vi har for mye lys. Ja. Vel, synes du at vi har for mye lys, og jeg viser hva som er her nede? Skal vi se. Nei, hvor er vi igjen da? Det var jo zombie her i sted. Jeg drepte han. Ja, du drepte han. Ok, alright. Uansett, vi opererer med mye belysning, fordi vi vil at innbyggerne våre skal betale mest mye skatt. Mest mulig skatt. Ja. Jake Hans. Vi skal tjene penger. Nei, hallo! Det var en radar! Du, la en radar være i fred nå. Oi da. Hva faen tilbake? Hæ? Nei, radar! Hva som har skjedd med radar? Ja, men vi har den, Ja, vi, here we go! Here we go! Oi! Hold i veggen. Uansett, folkens, vi er i dagens episode. Hva skal vi gjøre i dag, Trym? Altså, når du ser på veggene her, altså, jeg tenker bare, hallo, mote. Fashion. Ja, men jeg synes jo cobblestone, det er jo så fint. Nei. Jeg vil ha rosa vegger. Skal du ha rosa vegger? Her er det zombie her. Nei, ja, det plager jo oss. Rosa vegger, jaha. Jeg hører zombier. Hello. Jeg har lyst til å gå inn igjen. Jeg også vil inn. Ja, vi prøvde på andre siden, vi kom ikke inn. Kanskje vi kommer inn nå da? Ja. Nei, se, veggen blir høyere. Veggen blir høyere. Jeg har dumme fyren der oppe som gjør veggen høyere. Jeg vil inn. Au! Tilbake igjen til Pimp My Village. Det var altså zombien som prøvde å komme seg inn. Ja, det var Knål og Knut. Hæ? Åja. Uansett, hva som er galt med kobber? Vi kan bygge den i... sånn. Nei, oi, nå er jeg feil. Sånn. Er du enig? Innet, nei. Jo! Hva med stone bricks? Stone bricks? Eller... Åh! Jeg har den ikke! Nei! Du, vet du meg hva vi... Nei, da foreslår jeg den her. Mye bedre. Nei. Hallo! Hvem som bestemmer? Det er det du. Det er meg. Ok, ja, da går jeg bare. Da går jeg og plukker blomster. Snakkes! Ok, ha det! Ha det, ble jeg endelig kvittet. Nå skal jeg bygge meg en egen by. Nei, jeg kommer tilbake, sorry. Hæ? Stone bricks? Stone bricks? Jeg vet ikke, du må... Ja. Ja, vi kan jo lage en blending. Kan ikke vi gjøre det da? Ja. Ok, da begynner du med stone bricks. Hva er det som stone bricks? Synes du det blir bra? Ja. To her for ja. Kom igjen. Ja! Han var enig. Oh yeah. Han er egentlig å skru av Steam-lyden. Det er noe som vi spiller CSGO med. Jeg orsker ikke. Alright. Du vet hva? Det der blir mye fresjere. Skal jeg hjelpe deg da? Oi, ups. Feilt opp. Ja, det kan du gjøre. Feilt opp. Nei, hva som skjer? Sånn. Kom igjen. Jeg som står og ser på meg bare, hvorfor legger du huset mitt? Nei. Jeg som har brukt hele lønnen min på det her! Det gjør ikke noe at du betaler skatt for deg likevel. Kjøper du et hus, så må du betale enda mer for å fikse det. Ja da. Alle husene i byen, de selger som opppussingsobjekt. Sånn! Det ble skikkelig Ja, det ble faktisk mye bedre. Det ble mye finere. Kan jeg høre her, er det en zombie igjen? En mini-zombie! Mamma, pappa! Jeg vil også inn i landsbyen! Hallo, hvor er dere? Jeg springer fort som bare til!
Hei sånn. Bort med. Nei, jeg slår deg. Ja, nei, men bra. Da tror jeg vi gjør det på alle husene, da. Jeg vet ikke. Ja. Mm. Skal vi se. Jeg er allerede satt i gang med hus nummer 2, ja. Men det er noen hus... Skal alle husene være like? Det er noen... Jeg synes vi burde ha litt annerledes... Hva hvis de husene i din... Ja, okay, i din bydelen som du har nå, så skal de to husene her være sånn. Også de neste to husene... Ja, her er jo kirka, da. Men vi kan jo prøve med for eksempel... Ja. Ja, bra at jeg ikke husker hva den blokka heter nå da. Så da får vi bare scrolle for å høre livet. Der ja, nå fant jeg. Vi skal lage, kan vi, hvis vi lager en sånn av den her. Sånn. Oi. Åh, oh, sånne bricks. Sånne bricks, ja. Da lager vi et hus av det. Så tror jeg det blir veldig, veldig, veldig bra. Jeg tror det blir veldig fresht. Ja. Det blir freshere enn cobblestone. Ja, i dagens sinnesnekken så skal vi altså bygge med stone bricks. Oh my god. Og vi er så sint når vi plasserer blokkene. Se hvor sint det er. Kan du ikke... Place blokken vår. Jeg skal plassere... Kom igjen. Ok. Nei. Okay. Ikke mer sånt. Nei, vi tror vi lar det være. Men her ble det faktisk ganske bra. Jeg liker det, men jeg er litt misfornøyd med at jeg tror jeg skal bytte ut den wooden her med sånn her. Sånn. Ja, bare fortsette på neste hus, ja. Ja, gjør det du, så begynner jeg med det. Fortsetter jeg med det huset her. Jeg hører bare innbyggerne bare. Hva synes jeg om det her? Oi, oi! Åh, felle vårt inn! Åh, du er der inne, ja. Nå skal du dø. Jeg må bare finne det. Sword! Ta deg død, din dille! Åh, yeah! Var det mini-zombie? Jeg er takknemlig nå for at jeg redder deg, Viggo. Ja, ja. Piggo. Ja. Ja, ok. Han bare ser rundt meg. Ja, det var en minisommer faktisk. Han kom seg inn i kvar, han som jeg ikke tok i sted. I'm no longer the guardian of the city. You suck! Hey! Takk for den. Det var jo meget lite hyggelig sagt. Ta meg en vannskål på den, jeg. Ja, nei, men det her begynner å se veldig, veldig bra ut. To hus som allerede fikset. Oi, her må jeg ordne litt. Jeg legger wood. Hallo? Velkommen til neste episode av Nærums legger wood. Nei, vi er ikke der enda. Vi kan ikke avslutte episoden før vi er ferdig. Ikke sant, folkens? Nei. Hei, sånn. Hei, sånn. I dagens episode, mislykka å legge stone bricks for harde livet! Yeah! Du har faktisk sett noen ting her. Gå inn... Ja. Nei, glem det. Glem det. Ja, du ser det sikkert selv etter hvert. Jeg tror jeg skal gå inn i husene og se her. Ja, skikkelig fresht. Oh my god! Åja, det er sånn pressure plate, ja. Åja. Ok. Greit. Nei, men da har vi pimpa tre av byggene i dag, fire av byggene. Jeg er fortsatt misfornøyd med den veien der, men vi får sikkert veivesene på noen start, tror du ikke? Ja, de pleier å klage, som regel. Ja, de klager. Hvorfor har de det eneste huset her som er feil? Det er jo felleskjøkene da, men hvorfor i all verden har de liksom... Kjøleskapet? Hvor er det liksom? Hvor er det liksom? Det er lull. Det er lull! Det er lull! Hvor er dere til kjøleskapet? Du, jeg tar bort taket, så kan du legge det i taket også, tror jeg. Ja. Jeg hører lava. Ja, det er lava her. Er det lava her? Yes. Hvorfor er det lava her? Det er steinkolden. Åh, du er så små... Vil du ha brent mat, så kommer du hit.
Ja, du, ikke snakk om det. Jeg brenner mat alt for ofte når jeg driver og lager middag og sånt. Bare sette en Grandis, og så går jeg og setter meg og spater PC-en etterpå, og så kommer jeg tilbake en halv time etterpå, så er den svart. Det kalles brent pizza. Nja. Nja, har du lyst på brent pizza? Han. Ja, nei. Nei. Da, det her blir mye bedre. Jeg synes det ser mye mer gjennomført ut. Mm. Nei, men bra. Jeg liker det her. Jeg liker det her veldig, veldig, veldig godt. Me too. Men vi burde egentlig tenke på litt. Hva er det? Altså, vi har jo... Nå har vi ett kobbelstånhus igjen der oppe. Har vi faktisk... Nei, vi kan egentlig bare... Jeg er litt sikker på om vi skal... Ja, vi kan sikkert bytte ut det også. Men jeg tenker, vi burde jo egentlig ha det... Vi burde jo egentlig begynt å tenke på noen flere bygg også. Vi har jo bare... Altså, sånn som i SimCity da, så bruker de å flytte inn flere innbyggere enn når vi har... når vi legger flere bygg. Ja, ikke sant? Ja, ja. Så vi burde egentlig kanskje... Ja, tenke på flere hus da. Kanskje bygge litt flere hus. Toren? Ja. Ja, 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 ja. Men må vi ikke ta det siste her da? Jeg vet ikke, kanskje. Ja, vi må det. Vi kan ikke la det skille seg ut. Nei. Å nei! Kyllingene er fast i brønn! Hallo! Nei! We got chickens in the well. Is it well chickens? Ha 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 ha. Neida, det var dårlig. Du, jeg ser at du har glemt å gjøre en ting med lysene som jeg driver å ordne på nå. Det er en kosmetisk viktig detalj. For at lysene skal ha fundament å stå på, og at de skal stå trygt, så må det jo være steiner under dem, så jeg går rundt og legger steiner. Det hadde jeg glemt. Ja, det hadde du. Ja da. Neida, men det går noe. Det ordner seg nå, det vet du. Det ordner seg alltid, ja. Jo, elsker det, vet du. Og kanskje vi skal ha hamburgersjappe? Ååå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 å Sånn driver vi ikke med. Alle byene er vegetarianere, vet du, jeg lover. Gullrotskjappe, da? Ja, det må vi ha. Vi må ha noe... Altså, vi burde jo engang tenke på at de kanskje skal ha marked og sånt i byen, da. Tror du ikke det? Eller marked, hva jeg sier? Walmart. Walmart. Walmart? Hvorfor det? Er ikke det et sånt stort kjøpemarked, da? Ja, det er vel sånn... Jeg tror det er sånn der kjøpesenter i USA som selger alt mulig slags ting. Oh. Japp. Aldri vært der selv. Men... Kjellig. Det går bra. Sånn tror jeg alle lysene skal være fake-sat. Og der ja, nå er de kvit rundt, ja. Eller sånn greie under. Yeah, buddy. Alright, så her ja, nå har vi fått litt nye layout på huset. Det eneste som står igjen er jo kjerko. Men jeg vet ikke helt om vi tør å tukle med Guds hus. Vi har ikke lyst til å bli... Nei, vi kan ikke det. Nei, vi får la det stå da. Men vi er nødt til å kanskje... Jeg vet ikke, rådhus? Det må vi jo ha. Hvorfor har ikke vi rådhus? Hæ? Nei, ikke ta meg! Nei, ta døra! Ok. Uansett, vi har da... vi har ganske bra. Vi har ganske bra hus, ja. Nei, vi har det. Alright. Men uten... Altså, jeg er stygt redd for at veivesten kommer til å komme og klage på oss snart. For se på den veien her. Det er jo ikke forsvarlig! Eller er det det? Nei. Jeg klarer å gå den uten å dø, da. Au! Å nei! Jeg stopper her! Jeg fikk ondt! Au! Nei, det her går ikke. Det her går ikke. Ok. Og hvis vi ikke får klage av vegvesenet, så må vi i alle fall ha sykehus for å se på den veien her da. Folk kommer til å skade seg og brekke fingeren og tåa og alt mulig. Ja, de kommer til å brekke albuen. Jeg lover. Ja. Se, du, de står og bakser noe også her. Se alle, jeg tok akkurat to stykker og bakser noe også. De bare, hæ, de har så dårlig vei her. Og så bare spurte han ene fyren, og spurte han dit. Hæ? Tør du ikke å si sannheten? Hæ?
Hvis du og jeg skal ha en altså, alvorsprat, skal fortelle deg hvordan du skal oppføre deg. Men! Det tar vi ikke her. Vi. Take a door to the face. Uansett, vi ses i neste episode. Og vi skal snakke litt vett igjen her om det går og baksnakke oss eller andre innbyggere. Det er ikke lov til det. Hæ? Har du skjønt det? Det ser ut som dere kysser. Æsj! Æsj! Nei, vi ses i neste episode av Pimp My Village. Da skal vi se hva som skjer videre, om vi får noen besøk av noen av veivesen eller what is happening. Jeg kommer ikke ut herifra, men uansett, lik hvis du synes det er artig å se på, abonner gjerne, og gjerne abonner på Mislykket Gaming. Kanalen ligger i beskrivelsen her. Så ses vi i neste episode, så hei ho!